Hamtaro Lauras stille kamerat. Han liker å hjelpe henne med leksene. Men får han sjansen? Og hans favorittmat? Solsikkefrø! Er han og vennene hans? Hamtaro! Kom deg ut og la meg være i fred! Klare for nye eventyr. Jeg skal nok redde deg! Små hamstre, store eventyr. Ja, akkurat! Hamtaro på Fox Kids.